Tšaja on tullut. Heistert! Täällä on vaikka hatsukku kohti mun paikka. Leistemo! Tuolla haava otsumaan tahto. Pillu on pälkä. Leistemo, eikö kuule? Dette ser da veldig troverdig ut, men heldigvis er det bare et spill. Og hva gjelder spillet, så er det ikke i sin ferdige form, men i form av prøver. For nå gjør blant annet teatersjef Gunnarsson i det norsk-samiske nasjonalteatret Beivas seg klar til den nye forestillingen Allak, og grunngir sitt valg av manus på følgende måte. Jeg synes det er et veldig bra manus som Cecilia Persson har skrevet. Og som jeg har sagt flere ganger tidligere, så ønsker jeg at vi skal vise mest mulig samisk dramatikk. Og her fikk vi henne et veldig spennende, flott manus. Jeg synes historien den er vakker historie, den er rørende, samtidig som den har et budskap om miljøet og hva som kan vente oss hvis vi fortsetter på den måten vi gjør. Miljøbudskapet er en kjent sak for de fleste, men det som naturligvis ikke er kjent, er innholdet i forestillingen. Allak bygger på 3 myter fra forskjellige urfolkskulturer. Den samiske bjørnemyten, den inuittiske myten om Allak og atabask-indianermyte. Skuespillet i Allak er fortsatt på prøvestadiet, og er ikke klar for spill før slutten av februar. Og det som heller ikke er klart, er kostymene. Akkurat nå så holder Berit Ragna på å ordne et kostyme til han som spiller veiviseren, det er Nico Buljo. Og der bygger vi på en kofte som vi har fra før. Og den skal da få en krage eller en slags liten lukke over, som også skal være indiansk inspirert. Omtrent slik vil noen av kostymene se ut under premieren i Kautokeino den 26. februar. Bjørnen, som er en av 7 karakterer i Allak, har en viktig rolle i forestillingen. Og det har også denne skuespilleren, som da spiller den unge kvinnen Allak. I forestillingen finner hun på å forelske seg i bjørnen. Hun ser kanskje likhet med seg selv. Altså, fordi hun blir jo en bjørn til slutt. Så hun finner en slags likhet, samtidig en veldig stor forskjell. Og så er det en veldig sterk attraksjon. Altså, hun blir jo forelsket, og man vet jo ikke alltid hvorfor man blir forelsket. Nilas, Niko, Itch. Teatersjef og regissør er i alle fall klar i sin sak om hvorfor folk bør se Allak. Den er tankevekkende, den er vakker, den er poetisk, den er flott musikk, den er visuell. Og det er en ny historie som jeg håper fenger folk. Huiske kärre! Täppillä hoktakin jo kuulostaa.